I dag så møter jeg en gutt som heter Heine, som bor rett oppi her, og han er skikkelig godsesupporter. Han har dessverre akkurat mistet moren sin, så i dag skal vi prøve å gi han en ordentlig god dag. Kom igjen, Timmer. Hva er det som skjer her, da? Hva er det Herman? Det er Herman Stengel og... Halla! Halla! Går bra, eller? Ja. Tobias, alt bra? Hei. Går bra, hyggelig. Eller? Ja. Tobias. Herman, hyggelig. Heine, i dag er det drømmetreffet. Så i dag har vi lagt en helt overlegen dag. Som vi skal starte å spille litt FIFA nå. Og så kan vi gå og spille litt fotball etterpå, kanskje. Nei, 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 nei! 1-0 med gods over Liverpool. Med gods over Liverpool, ja. Det er rått. Det er sånn det skal være. Ja, det hadde vært noe. Der, han der, han kan takle deg. Lykke til. 3, 2, 1. Den siste tiden har vært ganske tøff. Mammaen til Heine ble syk og fikk påvist kreft og døde kort tid etterpå. Å, fint! Jeg tror han får en kjempeopplevelse, så det er fint å få noe annet å tenke på. Litt gode opplevelser. Når bestemte dere for å bli fotballspillere? For meg var det tidlig, altså. Det var det eneste jeg likte å gjøre. Nei, Heine. Jeg hørte du skulle være maskott en kamp, ja. Og så syntes du det var litt småskummelt. Ja. Ja. Og så måtte jeg gå ut på Marienlyst alene der. Ja. Nå kjenner du meg. Nå går det bra. Neste gang, når vi møter Haugesund hjemme, da vil vi invitere deg og dere til å gå inn sammen med oss. Og da skal vi to gå sammen, Heine. Er det en deal, eller? Deal. Det er deal. Tusen takk for i dag, da. Takk for i dag. Det var kjempehyggelig, og så ses vi på kamp. Ja. Jeg gleder meg til det, altså. Ha det. Ha det. Ha det. Halla. Halla. Oi, oi, oi. Nummer 10. Klasse, da. Har du vært i garderobe, eller? Nei. Er det veldig min, eller? Ja. Skal du ha disse, eller? Jeg får de. Ja, vil du ha dem? Ja. Drakt. Signert. Alle har signert. Alle? Alle har signert. Kul. Woof! Da har du vist meg hva som skal gjøres, da. Ja, det er sånn du skal gjøre det. Ja. Litt hardere. Litt hardere. Enda hardere enn det der? Ja. Men Evensen er forbi. Får lagt inn mot Brett Brune! Så får en redning! Yeah!